Der tenker jeg dere fikk introduksjonen deres, dere skal på turné sammen. Det jo fantastisk. Og det jo... Altså, nå kommer jo, har du med deg gitar inn, men dere kan jo spille litt, alle mann. Hva altså dette med gutter med gitar? Skjønner dere hva de snakker om, de jentene? Nei, jeg har aldri skjønt hvorfor, jeg bare vet at det funker. Det sånn, for det første du lærer når du liksom, når du sånn vordende musiker, når du sånn 9 eller 10-11 år, ikke sant? Det eneste du vet at du overhodet ikke er kul. At du blir aldri valgt ut å se på oss. Du blir aldri valgt ut å spille på fotballag. Ikke sant? Du kan ikke springe fortest. Ikke sant? Det alltid noen andre som overgår deg i alle fysiske ting. Men du skjønner når du begynner å bli sånn 11-12 år og begynner å springe etter jentene at hvis du tar en gitar i fanget, da blir du plutselig kul. I hvert fall så lenge du har den i fanget. Ja, har dere hatt glede av det, alle mann her, eller har du... Ja, jeg kommer jo fra Namsos og Trøndelag, og der jo nachspielkulturen veldig sterk. Og har jo gått den harde skolen. Han den som har dratt mest på nachspiel, altså. Ja, for dette jo ofte forbundet med nachspiel. Og hva reglene her? Altså, når tar man den frem, altså gitaren på nachspiel? Hovedregelen jo det at hvis det andre gitarister som kanskje litt dårligere enn deg selv, så lar du han på en måte varme opp damene og publikum. Og så tar du og venter litt til på en måte du ser at det riktig tid, og så tar du over gitaren og kjører de kuleste nachspiel-låtene etter han. Jeg synes altså, det tar en god stund å bli en utlært nachspiel-gitarist. Det tar mange år. Ja, det har ikke egentlig så mye å gjøre med, med låterepertoar, men det bare timing og sånt, for det mange feller du går i. Du har det her med å spille litt for lenge, ikke sant? Så noen går og setter på stereoanlegget. Det den ultimate ydmykelsen. Eller så har du det at du spiller så lenge at alle damene har gått når du ser opp fra gitaren. Det også et konkret problem. Og de her tingene jo sånn som, det ikke noe du kan forklare noen i utgangspunktet. Her må du bare lære deg opp gjennom mange års erfaring. Men det noen spesielle låter dere spiller? Det noen låter som du må kunne. Hva det, for eksempel? Modern Words, ikke sant? Hvilken det igjen? Ja, det... Saying I love you. Det sånn som alle kan. Det det første du lærer deg. Faktisk veldig irriterende. Da vet jeg at det egentlig bare å gå hjem. Det det. Og ofte så det da en situasjon at du sitter på nachspiel, og så det en gitar, og så det 2 stykker som kan spille et par låter. Begge vil spille, og så det ingen som vil høre på. Det et veldig vanlig nachspiel-scenario. Men du jo 17 år. Og det jo ikke med nachspiel. Nei, du har ikke vært på nachspiel, eller? Han en slags lærling. Apprentice. Derfor ble jeg med turnéen. Vi i ferd med å bli for gammel til å bli invitert på fester lenger, så vi prøver liksom... Vi drar han med oss. Vi viderefører vår nachspiel-kunnskap. Har du fått lov hjemme til å være med på den turnéen, eller har du... Har du spurt hjemme? Nei, jeg har ikke spurt. Men, altså dere jo på en måte, jeg tenkte på at da kommer dere 4, så skal dere på turné og sånn, og det jo en slags ny gitarkameratene. Har dere tenkt på det? At dere jo det? Ja, det nachspiel-gitarkameratene. Ja. Hvem hvem av dere, har dere tenkt? Altså, vi må jo prøve på en eller annen slags sånn geografisk oppdeling, så jeg tar jo Halvdan Sivertsen. Jeg sånn godslig og skjegget og rund i kinnene. Så tror jeg tar... Du støkk med Eggum. Tror jeg tar Øystein Sunde. Du tar Øystein Sunde? Øystein Sunde. Og du Eggum, selvfølgelig? Ja, det ikke noe... Og da blir du Lillebjørn Nilsen? Ja, jeg vet ikke om det Vet du ikke det? Flink? Nei, jeg har ikke hørt om det. Tanta til Beate og sånn? Nei. Men vet du hvem gitarkameraten Nei, egentlig ikke. Det litt av det her sånn oppdragende virksomhet. Det derfor vi har han med, for å prøve å liksom videreføre all vår akkumulerte visdom. Ja, men det du skal være glad for, Lillebjørn Nilsen. Det bra, det. Derfor har vi han med, tar vi han med ut på veien, gjør turné. Så gjør vi 6-7 jobber, sånn eksklusiv turné utover hele landet. Spiller vi som coverlåter, blander med våre egne låter. Så blir det sånn 50-50 vårt eget og nye låter. Og når vi ferdig med den turneen, så har Alejandro da en utlært nachspiel-gitarist. Da kan det mye å lære av dem, da. Ja, det Det ganske proffe gutter. Ja, det en ære å være med. Det det.
Skal dere, altså før dere drar nå, skal dere gjøre et lite høydepunkt her i Først og Sist, eller? Kanskje avslutte med det? En liten ting fra turneen? Bare sånn mens vi sitter her? Kan vi prøve på det? Ja. Se om det funker på. Skal være stille, jeg. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her waiting on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. Well, she tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from the lips she drew the hallelujah. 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 Baby, there's a God above, but all I've ever learned from love is how to shoot somebody who outdrew you. It's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 And hallelujah. Hallelujah. Vi er tilbake neste fredag med Robert Stoltenberg og Marit Larsen. Vi ses da. Tusen takk for det.